bitte liten video som går nå. Hvordan har du det, mor? Hva synes du? Hva det foreløpige inntrykket ditt? Strålende. Strålende fornøyd? Ja. Ja, og se på hun vakre, unge, snille hjelpe. Pleie, ja, så er så flink og har gitt oss en velkomstkaffe. Ja. Ja, hva heter du? Jeg heter Tiny Andersson. Hvor lenge har du jobbet her? Jeg har jobbet her i 2 år som hjelpepleier. Så fint. Jobber du skift, eller? Ja, det gjør vi. Så det var dag og kvelden. Dag og kveld. Og velkommen hit. Ja. Ja. Takk for det. Tusen takk for det, du. Takk. Det var kjempehyggelig. Takk skal du ha. Og så herfra, dette nydelige samlingsrommet, så er det en strålende utsikt i Ullernåsen, og der så piano. Og mor har dirigert meg bort til piano, da. Ja, luringen, uten betaling. Uten betaling. Ja, men du kan si det, at du gjerne vil. Du kan gå med hatten etterpå. Jeg kan gå med hatten. Gjennom livet ditt, mamma, altså, du har ikke hatt bunad, du. Jo, nei, jeg har hatt. Hva? Ja. Nei, du har ikke hatt bunad. Ja, dette er Tante Åse. Ja. Det er Tante Åse, der er du 18 år. Ja, det vet jeg ikke om. Og, altså, det, er jo, du... og det er en ålingsbunad. Ja. Men altså, du, der er du i ål. Nei, du, vent litt. Var det i forbindelse med at Gerd Inge ble født? Nei, det var det vel ikke. Nei. Neida. Det tror jeg ikke. Du har sagt at det er et bilde som, hvor du var der oppe og hjalp Tante Else med å passe på... Ja, det kan nok. Passe på litt venn der oppe. Men se på det svære huset der. Åh, ja, det er for stort for meg. Ja. Jeg har litt interessant det der, tante. Åh, så koselig. Det vet jeg ikke. Hva? Det vet jeg ikke, vær så god. Mamma? Kom. Åh, så koselig. Også, jeg vet ikke, tok med noen druer, liker du det? Mamma. Og kamferdrops. Og det var deilig. Kamferdrops, det bruker alle godt voksne nettopp, damer. Nettopp, du. Ja. Så Anna har nå også. Ja, ja, det kunne jeg tenkt. Ja, mamma. Det er godt for deg, mamma, som har røyket så mye gjennom livet og får litt kamferdrops. Oi, ja. Ja. Jeg må tenke meg, men jeg må si. Ja, selvfølgelig. Så koselig. Så du om det var åpent nede. Det er oppe til klokka 3. Hvor mange nå? Og nå er klokka nå. To? Ja, da har vi god tid med kaffe etterpå, mamma. Jeg har det kort der, da. Så koselig, Agit. Ja, det ligner. Åh, hva står du utenfor der? Der står det. Den hilsen til mamma. Ja. Dette er så bra. Så deilig, mor, hva? Her sitter det 2 deilige kaffekjæringer. Ja, det skal hva? Jeg si. Ja, det gjør det. Det gjør ingenting. Og en gubbe. Ja, ja, ja. Mm. Du har lite vaffletøye. Og vil du ha mer? Nei. Det var bra. Det holdt? Det holdt? Veldig bra. Skulle gjestene dine hatt mer, sier du det, mamma? Du, mor. Ja. Når det gjelder... Og det tror jeg er jeg som står der. Ja. Er det det? Ja. Hvilken dato er det i dag, dere? For nå er det et sånt filmopptak her. 4. Er det 4. i dag? 4. januar, ja. 4. januar. Året er mor? År, det vet jeg ikke. Nei, ikke heller. Ikke heller. Er det ikke så mange? Jeg skal jo til India, så jeg må nesten se på kalenderen hvilket år det er. 2014, ja, og så her sitter vi da, han Irene og Egil og mor, og så ser vi på gamle bilder på PC-en, hvilket er veldig morsomt, og her kan det jo tenkes at du har en del bilder, Anne, som ikke vi har fått enda. Det kan vel være. Det kan hende det er det. Men det var en Gunnar som tok de fleste bilder, ja, for han tok med seg en del album, så jeg har ikke mye bilder, jeg. Nei, riktig, riktig. Nei, jeg tror vi har fått samlet opp det aller meste, jeg tror. Tror nok. Ja. Men jeg har noen gamle, blant annet et nydelig bilde av deg. Å ja. Når du står ved hytta i... Hæ? Ikke i Hallingdal. Nei, var det i Hurum, eller var det i Svelvik? Nei, ser du det? I Svelvik? Ja, eller... For det var 2 hytter, var det ikke det? Det var 2 hytter. Ja, men jeg er litt usikker på hvilken av dem det var. Ja, vel. Ja, det var begge 2. Men der du står, og det er et veldig pent bilde, ja. Så det burde jeg jo
Det må du prøve å finne fram. Ja. Hjertelig takk for det. Og jeg ser det stort og godt. Ja. Men dere skal ha det i lomma. Hva? Dere skal ha det i lomma. Ja, de må ha det i lomma. Det blir ikke lenge i lomma. De må ha det, de havner i lomma. Ja, det gjør sånn. Men har ikke dere fått kaffe? Jo da. Ja. Ja, de ler seg gjerne, mamma. De ler seg gjerne av deg nå, altså. De søren. Men mamma, du, det eneste jeg lurte på, du, det er ikke noe kaffe her ute nå. Jo, det tror jeg vi får. Du har vært veldig hyggelig med kaffe. Hva? Du har vært deilig med en kopp kaffe. Ja, men så går vi en tur ut. Ja, da går vi en tur ut. Ja, og så spiser dere dem. Nei! Og her skjer det mye morsomt altså. Fy søren. Jeg er på tide. Ja, ja, mor. Hvordan føltes det å sitte ved siden av en så gammel mann? Hva? Det føles at jeg er voksen. Du er voksen i forhold til han, ja. Han er litt barnslig, synes du? Du filmer da, altså. Jeg filmer litt, ja, da vet du, ikke sant? Ja. Ja, men du, mor, husker du Jan da han var en liten gutt? Var han en rampunge, tror du? Nei, ute i røyken? Han var, nei. Ikke rampunge, altså. Var jeg snill mot tante mi? Ja. Var snill mot tante si? Ja. Men det er rart, mor, altså, du har et frodig, nydelig, krøllete hår. Den var levig. Men han der, han er litt verre. Der, ja. Å, det var morsomt, mor. Ikke bry deg om det. Det var hyggelig at jeg... Han er så fæl, han tar det. Ja, han er det. Han gjør snikfilmer også. Sånn. Ja, snikfilmer og kjenne til... Se og sånn der. Ja. Det skal jeg kjenne til se og hør. Helt oppe i ansiktet på. Ja. Så har man om du har ikke fortellet meg sånn, vet du. Ja, riktig, du. Nei, men det er... Ja. Jeg får kjenne til si og hør, du. Det skal bli bra. Ja, det skal bli veldig bra, du. Det var koselig å ha deg med dette her. Sånn. En gang til, mor. Disse neglene, denne skjønne neglelakken som passer så godt til din fargerike personlighet. Å, se der da! Ja. Noe sånt. Da kan jeg aldri begynt å se det. Men at du sa ja til det, mor, det var helt riktig gjort av deg. Ja, jeg visste ikke hva jeg gjorde, jeg visste ikke at du var så sånn. Men du vet jo hva? Så var blant, ja. Neste skritt nå, det er faktisk at du drar på regnbuen og danser med de der skjønne neglene der. Ikke om du ga meg 10.000. Ikke 10.000. Ikke om du ga meg 10.000. Nei. Jeg hørte det. Går i Berøa, ja. Du går i Berøa, men du slipper jo ikke inn med de skjønne neglene. Det kommer jeg til å slippe. Så moro, mamma. Den var flott, altså, mamma. Ser kanskje sånn. Nei, men i all verden, du, er det ballkjole? Ja. Nå er det så fint. Natteball, nattelig ball. Du kom en lege hit og ga meg pressa. Nei. Kom du en lege og ga deg pressa? En lege kom med pressa. Nei, men ja. Hva slags pressa kom med? Han med bare sprøyte da, eller? Nei. Nei. Det er fin musikk. Har du lyst til å danse? Nei. Ikke? Men det skulle være en dansestund her. Bitteliten video som går nå. Hvordan har du det, mor? Hva synes du? Hva er det foreløpige inntrykket ditt? Strålende. Strålende fornøyd? Ja. Ja, og se på hun vakre, unge, snille hjelper. Ja. Ja, så er så flink og har gitt oss en velkomstkaffe. Ja. Ja, hva heter du? Jeg heter Tiny Andersson. Hvor lenge har du jobbet her? Jeg har jobbet her i 2 år som hjelpepleier. Så fint. Jobber du skift, eller? Ja, det gjør vi. Så jeg jobber dag og kvelden. Dag og kveld. Velkommen hit. Ja. Takk for det. Tusen takk for det, du. Ja, takk. Det var kjempehyggelig. Takk skal du ha. Og
Så herfra, dette nydelige samlingsrommet, så er det strålende utsikt til Ullernåsen, og der står piano. Og mor har dirigert meg bort til piano, da. Ja, luringen, uten betaling. Uten betaling. Ja, men du kan si det, at du gjerne vil. Du kan gå med hatten etterpå, vet du. Jeg kan gå med hatten. Etterpå så får du massasje. Åh, hvordan gjør du det, da? Da masserer jeg her. Jeg masserer ikke her, da. Smører godt inn, og så masserer jeg foten. Kom inn. Hallo? Bare kom med den veien, da. Ja, skal vi se. Ta den veien. Ta den veien, men så flott. Så viktig det, mamma. Og så deilig, ja. Hva? Nå er vi ferdig. Hva sa du? Nå skal vi gå. Hva sa du? Skal vi se på maleriet ditt, mor? Ja, det er ikke noe å se på det, vet du. Nei, men i all verden. Er det sant? Har du blitt malerinne? Ja, jeg kom hit så nå, og du kan male. Noe så gøy! Der! Er det maleriet til mor? Ja, så hun har målet det selv. Hæ? Der er hun. Åse, han... Hva? Maleri, noe så... Hei! Mor! Nå kan du spille litt, da. Ja, jeg skal gjøre det også, vet du. Ja. Om ni vil lyssna på musik, da kan han spille. Middag er om 2 timer. Ja, nettopp. Om ni vil sette kvar her, jeg kan gå og hamta kaffe. Hei! Du, jeg kan hamta kaffe. Du... Vil ni sette her? Åse, så flott! Skal du sitte? Nei, nå de har... Mor har fått CD-spiller med kristne sanger her. Syng da, mor! Da... Jeg har ikke stemme. Jo, nydelig! Herlighet! Øretelefoner. Blott en dag, et øyeblikk gangen. Så flott. Ja. Nydelig. Den skal du få. Den skal du få, mor. Ja. Det skal du klare. Du skal klare det. Ja, men... Jo da, det skal du klare. Flott altså, gratulerer. Ja, nei du, jeg orker ikke. Jo. Er det sant at du har vunnet en gåkonkurranse, mamma? Nei, jeg vet ikke noe om det. Hva har sagt det? Han sier det. Ja, men det er for dem sier jeg går så mye. Altså, du hadde gått nede i kantina, frem og tilbake sammen med de andre. Ja. Og så hadde du gått fortest. Det er vel noe å ha. Ja, de har sagt det her, skjønner at jeg går så fort. Stemmer det at du mor... Du. Jeg får spørre ham om dette her med. Nei, jeg vet ikke om det. Stemmer det at du mor ble nummer én? Han sier det ja. Hun slo meg med 1 sekund. 1 sekund? Mor? Hæ? Nei, men det er annet. Noe så utrolig var du raskest. Jeg vet, jeg har ikke hørt det. Hvor var det så utrolig? Unnskyld. Jo, fordi at hun har ikke vært ute og jogget 1 meter i hele sitt liv. Nei, jeg har gått fra Oslo til... Hun har ikke jobbet. Oslo til Håper til sjø. Hun hadde løpetid. Det hadde hun. Så hvor kjennes det? Hun hadde løpetid i 1980. Hadde de visst det? Ja. Gratulerer med seieren da, mor. Ja, takk for det. Så når man har vært hjemme og... Du, nå ser du ut som en katolsk prest. Er du det? Nei. Det var ganske morsomt altså. Ludvig? Jesus ble korsfestet på. Et kors, ja. Så. Spiker her og spiker der. Ja. Spiker her og spiker der. Spiker der, ja da. Du lærer mye om det. Ja, vel, ja. Hva skjedde etter det? Ja, mor! Her er det Perina, ja, så koselig! Det kan jeg skjønne da! Jeg tar det billig, filmer du! Ja. Så koselig, men mor! Så koselig det var, ja! Så koselig, mamma, men du... Den hatten kledde du veldig godt! Nei! Jo, du gjorde det, du hører jeg med Thea da! Hei, Mathea! Kosidus!
Ja, det var morsomt, nå fikk jeg et glimt av det. Så morsomt. Hvem var det, mamma? Hvem er det som står ved din side nå? Er det Jomfru Maria? Hva? Hvem er det, mamma? Lilian. Riktig. Du er god, du er god. Lilian. Alfia. Ja. Ja. Så det var ikke dårlig. Kjempebra, mamma. Så imponert jeg over deg, det hadde jeg aldri visst. Fantastisk, altså. Hei, morgen, morgen. Der har vi Hurums, Hurums skrekk. Har dere hørt maken? Ja, ja, dette var veldig morsomt at dere traff hverandre, det må jeg virkelig. Dere, nå må jeg bare gå et lite øyeblikk. Mennesker, klok er du også på alle måter. Vi er så glad i deg. Mange klemmer for tante Anne Irene og Edel, og jeg sier av hjertet takk for det. Ja, ja. Takk for den. Så koselig. Og det vil jeg ha stående fremme. Den må stå fremme, mamma. Det er klart, den må det, vet du. Så finn en fin plass til den. Skal vi se. Vår varmeste gratulasjoner på 97-årsdagen din. Så flott, mor. Vi kjenner ingen som er så god og snill som du. Hjertelig takk for det. Og jeg ser det stort og godt. Ja. Men dere skal ha det i lomma. Hva? De skal ha det i lomma. Ja, de må ha det i lomma. Det blir ikke lenge i lomma. De må ha det, de havner i vomma. Ja, det gjør sånn. Men har ikke dere fått kaffe? Jo da. Ja. Ja, du ler seg gjerd, mamma. De ler seg gjerd av deg nå, altså. De søl. Men mamma, du, det eneste jeg lurte på, du, det er ikke noe kaffe her ute nå. Jo, det tror jeg vi får. Du har vært veldig hyggelig med kaffe. Hva? Du har vært deilig med en kopp kaffe. Ja, men så går vi en tur ut. Ja, da går vi en tur ut. Ja. Og så spiser dere dem. Nei! Og her skjer det mye morsomt, altså. Fy søren. Jeg er på tide. Ja. Du kunne ikke tenke deg fri til Rolf? Nei, det, altså, det klarer jeg ikke. Du bare spør, Rolf, kunne du tenke deg å gifte deg med meg? For jeg er ledig i markedet, sier du. Ja. Men det betinger at du har en god del penger i banken, sier du. Ja. Hvem skal jeg ikke røre? Hvem skal du ikke røre? Hvem er ikke min? Hvem er ikke dine? Ja, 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 du, dette var spennende i hvert fall. Det var veldig nydelig, men hvor var det du vokste opp, henne, Rolf? Vålerengen. Vålerengen. Ja, og Gamlebyen. Og Gamlebyen. Sveikortgate. Harald Hårådes plass. Ja, like ved. Like ved Harald Hårådes plass, mamma. Ja. Det var i nærheten av der hvor vi bodde. Var ikke langt unna Etterstad. Nei. Vi bodde på Etterstad og gikk på Vålerenga skole. Ja. Ja, ja, da var hun. Pen skjorte du har i dag. Hva? Pen skjorte du har i dag. Ja, takk for det, mor. Pen skjorte. Du, da skal vi ha en sangstund. Ja. Flott. En gang til, mor. Hvorfor det? Disse neglene, denne skjønne neglelakken som passer så godt til din fargerike personlighet. Å, se der, da. Ja. Noe så. Da kommer halve begynt av å se det. Men at du sa ja til det, mor, det var helt riktig gjort av deg. Ja, jeg visste ikke hva jeg gjorde, jeg visste ikke at du var så sånn. Men du vet jo hva? Så var bra. Ja. Neste skritt nå, det er faktisk at du drar på regnbuen og danser med de der skjønne neglene der. Ikke om du ga meg 10.000. Ikke 10.000. Ikke om du ga meg 10.000. Nei. Hørte du? Du går i Berøa, ja. Du går i Berøa, men du slipper jo ikke inn med de skjønne neglene. Det kommer jeg til å slite av. Så moro, mamma. Klappe for mammaen min. Ja, det må det være litt. Ja, for hun svarte riktig. Hun svarte Bjørk. Det var Bjørk. Der er mor. Der er mor. Der er mor, ja. Der er også mor.
Er det en mor også? Ja, en annen slags mor. Det er en annen slags mor. Stemmer det, du? En husmor. Mamma, ja. Du er jo veldig, veldig pen i dag, og i tillegg så svarte du nå for første gang riktig, som å bli nummer én. Åh. Ja, du svarte nemlig bjørk. For en ja, så hyggelig. Du svarte bjørk, og vet du hva premien er det? Ja, nei. Du skal røpe rundt huset her med meg på ryggen 10 ganger. Ja, det holder. Det var en grei premie. Det er moren min som vant den, men... For det har jo du gjort med meg når jeg var nyfødt, og det. Ja. Ja. Ja, det var veldig hyggelig klapp for mamma da, som svarte riktig, nemlig at det var bjerk som var medisinplanten her da. Skal vi titte litt mer på den?